velkommen til Bergen Student-TVs årlige juleshow. Nok en gang skal BSTV ringe julen inn. Jeg Victoria. Og jeg Ida Karin, og vi deres programledere gjennom kvelden. Vi skal ha et fantastisk show her i dag. Dere skal få møte noen studenter fra musikkterapilinjen ved Universitetet i Bergen, som også stiller med musikk i løpet av kvelden. Steinar Kristoffersen og Thomas Ottesen, daglig leder og markedsjef i Bergen sentrum, vil også stikke snuten innom. Og i tillegg så kommer nestleder av studentparlamentet i Universitetet i Bergen, Terje André Kvinlaug. Vi kjører opp med konkurranser, sang og videosnutter. I tillegg kan du som publikum være med og ringe julen inn ved å delta på vår rebus, som du kan se på skjermen nå. Finner du svaret på denne rebusen, så kan du kommentere på bildet på vår Instagram-konto, og da kan du være med og vinne en valgfri burger på Rolling Rocks Bar and Diner. Men aller først på programmet i dag, så har vi med oss Steinar Kristoffersen og Thomas Ottesen. Hei, hei! Hei, Sann! Velkommen til oss! Takk, takk. Vi kan vel kalle dere for Bergens egne julenisser? Ja, det er jo i året vi kanskje det, siden vi har mye på tapetet nå i julen for folk. Ja, for dere har altså ansvaret for julestemningen i byen. Ja, i hvert fall så har vi tatt litt ansvar for julestemningen i byen, med litt forskjellig pepparkakkeby og Bergen julemarked som vi nå skal i gang med, og litt forskjellig da. Men det er mange som er å lage jul i byen. Kan ikke dere ta og fortelle litt om deres arbeid nå i disse juletider? Ja, vi begynner jo tidlig november, egentlig slutten av oktober, med forberedelse til pepparkakebyen, som vi holdt på med siden 91, noen av oss. Og den er jo nå på tredje år i Sentralbadet, og er jo en internasjonal attraksjon med tv-sendinger fra, hva det så sist, Der Welle, var det tyske som var der, og det, ja da, i fjor var jo Paul Hollywood der med City Bakes, så det er blitt en internasjonal greie, så er det kjekt. Og i år så har jo vi økt på litt med det store julemarkedet på festplassen, som vi nå har jobbet ganske mye med i året år egentlig. Ja, så det er jo en kjempestor nyhet for byen, og en kjempestor produksjon, og veldig mange utstillere som kommer. Og nå begynner vi å rigge med en gang lysfesten er ferdig på lørdag. Så søndag morgen klokken 8, så begynner vi. Ja, spennende. Kan ikke dere fortelle om hva er det som er viktig for å gi bergensere julestemning? Ja, altså mange sier jo faktisk at det ikke blir jul uten pepparkakebyen, blant annet. Og nei, det er klart at det er lange tradisjoner i Bergen sentrum, med flotte julegater og julepyntede vinduer, og toget på Valendal og Suntnissene og alle disse gamle tradisjonene. Etter hvert så har pepparkakebyen også kommet til, og det som Thomas nevner, den blitt en stor attraksjon med 100 000 besøkende hvert år. Så det er den fine stemningen som er rundt i sentrum nå. Jeg synes det er fantastisk å gå rundt allerede. Det er mange lys og tent her og der, så folk kan bare glede seg til fortsettelsen. Mm. Pepperkakebyen her i Bergen, det er jo en av verdens største pepperkakebyer, ikke sant? Det er faktisk verdens største. Ja. Så, ja. Men er det mye arbeid med denne pepperkakebyen da? Ja da, det er jo en stor sak. Er det blitt etter hvert. Vi startet jo helt i starten av oktober og jobber over en måned med å lage landskapet og terrenget klart for pepperkakebyen. Og så ikke minst er det veldig mye arbeid rundt omkring i bedrifter og barnehager og skoler, og de som lager alle disse flotte pepperkakehusene, de legger jo ned mange, mange tusen arbeidstimer. Og så kommer de til oss og leverer hus og båter og biler i pepperkakedeig, og så setter vi jo det sammen, og så åpner vi vanligvis rundt sånn 20. november hvert år da. Og altså det er enormt mye arbeid, stort engasjement og en veldig stor dugnadsinnsats til inntekt for gode saker. Mm. Og disse Suntnissene, de har jo vært der i flere generasjoner. Men sånn, jeg som for eksempel akkurat har flyttet til Bergen, kunne dere ikke fortalt meg litt hva det er og historien bak det? Jo, det kunne vi, men nå er det noe sånn at det er Sunt, Mothuset Sunt, som er jo et av Norges eldste mothus og varehus, som tidligere lå faktisk i gågaten, men som nå ligger siden 1934, har ligget der det ligger i dag. Det er jo fredet og veldig spennende arkitektur på det.
Nå husker jeg ikke akkurat i farten hvor tid Sundnissene begynte, men det var før min tid. Det vil si før 1973. De har jo... jeg husker faktisk når jeg begynte i Bergen sentrum, så deler vi, vi har kontorer i samme bygning som Sundt. Og da var jeg nede i kjelleren. Og der lå Sundnissene. Det var litt skremmende. Det var litt spesielt. Men midt på sommeren, så det var litt krasj. Men nå er jo de blitt litt oppgradert for de som har fulgt veldig nøye med de siste årene. Og de, men nå er jo de i Sundt-vinduene, i de flotte utstillingsvinduene, og har opptreden frem mot jul. Og det ligger på Sundt sine hjemmesider, ligger de forskjellige tidene. Og i år så kommer de også på besøk på julemarkedet på Festplassen, så vi skal ut, de skal ut på turné for første gang. Så det blir også et, en liten nyhet. Så det, og, det, og det som du sier, det gjennom generasjoner, så det jo litt kjekt å ha noen sånn tradisjonsbærer. Ja, absolutt. Ja, så har dere, arrangerer dere jo første julemarked her i Bergen. Hva, hvorfor har ikke dette skjedd før? Ja, det kan du si. Det har jo vært, og det er jo julemarkeder i Bergen, forskjellige steder, men det er sånne helgemarkeder og veldig koselige, gode markeder, så vi er veldig glad for at vi har. Men vi har på en måte savnet det store utendørs julemarkedet, slik som vi ser i mange byer på kontinentet, og rundt omkring i hele verden faktisk, og nå også i Norge, de store byene. Oslo har vel tre sånne store julemarkeder, Trondheim har ett. Egersund er jo kjent som julebyen Egersund med et stort julemarked der. Og nå skal vi gjøre det vi kan for å lage et julemarked som bergenserne kan være vel så stolt av, så få tilreisende fra andre byer. Ja, en gledelig nyhet da for mange bergensere. Takk for at dere kom til oss. Det er bare flere hjemme å sjekke ut julemarkedet når det slås opp. Men dere får bare henge rundt i studio, for dere skal være med videre i sendingen. Det gleder vi oss veldig til. Straks får vi besøk av kveldens band. Men aller først så skal vi få et gjensyn med Bergen Student-TVs egen Donald Trump. Han har sjekket juletempen i gatene i byen. We're here in Bergen to end the war on Christmas. When Jesus created the earth 2017 years ago, he did not mean for his birthday to be ruined by secular fascism. Let's make Christmas great again. The topic is Christmas food. Now tell me, are you on team ribs or on team stick meat? I'm on team stick meat, I think. I'm on team ribs. Team ribs. Ribs. If this were a chick, I would totally grab her by the pussy. Are you on team ribs or team stick meat for Christmas? Stick meat. Stick meat. Team rib, of course. I don't prepare Christmas food. Do you eat grandiosa? Yes. Bergen is an example of a great Christian country. I mean, just look at all the churches. Great, great, great church. Super church. Really, really nice. Super fantastic. This is a fake church. It's not a real church. They've just put a picture up on the wall. This is actually an IRS building for fake taxes. Fake, fake church. So great, so good. It's really, really nice. Such a great church. Da-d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 a. I have heard that grandiosa, which is grandiose just like me, is great Christmas food. How do you prepare your pizza grandiosa Christmas food? In the oven? In the oven. In the oven? I take it in the oven and I take some more cheese on and it's pretty good. Ooh, in the oven? Yeah? I don't know. Do you speak English? Habla español? Tigavarishna ruskam? Sprechen Sie Deutsch? Snacker du Norsk? Sparle le Francais? After extensive research, I have concluded that the best Christmas dish of all times is grandiose, just like me. Yes, pizza grandiosa is the ultimate Christmas dish. Can you look into the camera and say, Merry Christmas? Merry Christmas.
Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. They love me, as you can see. Thanks, Obama. For en nydelig sang. Jeg vil bare minne om rebuskonkurransen vi har på vår Instagram-konto. Finner du løsningen til rebusen, så er det bare å kommentere svaret, så kan du vinne en valgfri burger på Rollin' Rock Bar & Diner. Men nå har vi fått bandet i sofaen her. Hei og velkommen! Tusen takk for en veldig flott sang. Så kan dere fortelle meg litt hva musikk betyr for dere nå rundt jula? Jeg tror alle, og inkludert meg selv, synes det veldig viktig. Det det som setter i gang julestemningen ordentlig. Som for eksempel jeg pleier å bake med mormoren min hvert år før jula, og da hører vi alt på den samme julemusikken med ofte Odd Nordstoga, Sissel Kyrkjebø, de sånn ordentlige klassikerne. Og det det som setter i gang julestemningen for fullt, da. Stine, Karoline og Erlend. Dere studerer musikkterapi ved universitetet. Hva musikkterapi? Ja, det ligger jo ganske i ordet da. Så vi bruker musikk som en terapeutisk metode til å gi en person en bedre hverdag.
I forskjellige settinger som psykisk helse, rusomsorgen, barnevern, eldreomsorgen, på sykehus, altså egentlig der det trengs da, for det jo veldig allsidig. Hvordan kan musikk være med på å gjøre en forskjell? Nei, musikk kan være med på å gjøre en forskjell i form av at det kan gi en person i mange tilfeller livsgleden tilbake. Som Stine nevnt, musikkterapi brukes blant annet i det psykiske helsevernet. Og forskning viser jo at det er slik at veldig mange pasienter innenfor det psykiske helsevernet får tilbud om musikkterapi, får i stor grad livsgleden tilbake igjen under musikkterapi-timene. Ja, det jo et nydelig tiltak, virkelig. Men spiller dere tre ofte musikk sammen? Egentlig spiller vi kun sammen i studie, altså i studiesettinger og sånn sett. Men av og til så har vi en liten jam sammen, liksom. Og det alltid gøy å jamme med det her, tror jeg. Så må jeg jo bare spørre, hvilken julesang deres all-time favorite? Det var vanskelig. Ja. Ja, den veldig seriøs nå. Mitt hjerte alltid vanker. Den når meg alltid til hjertet, liksom. Fireløs, den med Nidarosdomens guttekor, da er det god stemning. Topp julestemning. Ja, jeg vil kanskje si veldig sånn klassisk julemusikk, sånn gammeldags. Det var det. Veldig fint. Ja, jeg kan kanskje si strålende jul, spesielt med da Norsoga og Siske 2020. Det gir alltid julestemning, uansett når på året det er. Da håper jeg virkelig dere får høre på mye god julemusikk utover neste måte. Og tusen takk for at dere kom her i dag. Vi skal jo også heldigvis få lov til å høre på mer musikk fra dere utover sendingen. Men aller først nå så får vi inn nestleder fra studentparlamentet, Terje André Kvinlaug. Hei, hallo, hallo. Og velkommen til oss. Hvordan er julestemningen hos Bergens egne studentparlament? Akkurat nå så er det litt anpass stemning i parlamentet, for vi har en veldig stor uenighet om hvilke julebrus som er best. Som sørlending så mener jeg jo at det selvfølgelig er Sebi julebrus, som er den beste og den eneste riktige julebrusen, mens disse østlendingene mener på at det er noe annet glas. Så det er litt appart akkurat nå, så jeg skal bli godt å få juleferien og få en pause på sørlandet. Det forstår jeg. Men har du fått inn noen pepperkake på kontoret da? Skuffende lite pepperkake. Veldig mye snop, men lite pepperkake. Jeg håper da de kommer i løpet av desember. Men hvordan ivaretar dere studentenes interesser i juletida da? I juletida og året rundt egentlig, så jobber vi veldig mye opp mot universitetet, mot rektoratet og i de ulike utvalgene med å fremme studentenes interesser. Og nå har vi nettopp fått igjennom det at hvis universitetet leverer karakteren på eksamen for sent, så skal de få dagbøter for det. Så det blir mest sannsynlig tatt opp til neste år, hvis ikke fakultetene har bedret seg. Så det er en av mange måter vi har jobbet på å kjempe for studentens interesser, både i jula og utenom. Og nå er vi jo midt i eksamenstiden for mange. Har dere gjort noen tiltak for at eksamenstiden skal bli bedre eller enklere for studentene? Vi har det som vi kaller for terapihund. Og flere ganger i uka så kommer terapihund til oss, og som heter Toby og Mie, og studentene kan melde seg på og kose med den. Så det er veldig trivelig, spesielt når den kommer innom på kontoret til vårt, og vi kan kose litt med den. Så det er absolutt noe vi gjør for å bedre, og forhåpentligvis hjelpe studentene med å få den bedre, mer avslappet eksamensperiode. Jeg tror vi må få sendt den hunden til meg en gang. Har dere noen juletradisjoner i studentparlamentet? Vel, i studentparlamentet så er jo det at vi har ikke så mange juletradisjoner egentlig, for vi tar jo ferien nærmere i midten av jula, og de fleste reiser hjem. Men vi har jo veldig mange sære juletradisjoner hver for oss, og jeg har vel den som har den særeste juletradisjonen, som innebærer juletreskyting. Oi, hva går det ut på da? Det går rett og slett ut på at hver jul, når jeg reiser hjem til bygda på Sørlandet, så tar jeg med meg hagla, går ut i skogen, finner et juletre, og skyter det ned, og tar det med hjem. Og det er en litt sær tradisjon som jeg håper vi kan innføre i parlamentet, men jeg vet ikke om jeg får flertall for det. Nei, tusen takk til deg fra studentparlamentet. Vi blir
snart å se dere i konkurransen senere. Men først vil jeg minne om en rebuskonkurransen som vi har på Instagram vår. Hvor kan du svare? Så er det bare å kommentere, så kan du vinne en burger. Se Roll and Rock Bar and Diner. Nå skal vi endelig få høre en og en sang fra bandet. Nå skal de nemlig synge Glade jul. Da har vi endelig kommet til den morsomme delen av sendingen, nemlig leker. Vi har representanter fra Studentbergen på venstre side. Og så har vi representanter fra Bergen sentrum på min høyre side. Velkommen skal dere igjen være alle sammen. Leken går som følger. Dere har fått pakkepapir. Dere har fått teip, og dere har fått saks.
Poenget her å pakke inn de fremtidige gavene så stramt og pent som mulig. Dere får altså 5 minutter på oppgaven. Og på bordet her har vi da en sykkelhjelm. Vi har, dere får hver deres kettlebell. Må vel ta den her. I tillegg til en stol som også skal pakkes inn. Dere får 5 minutter til å utføre oppgaven. Det noen spørsmål? Nei? Da setter vi bare I gang. Og vi starter nå! Dette ser jo lovende ut. Meget, meget bra. Jeg ser vi starter med forskjellige områder her. Det noen taktikk dere kjører? Nei, se her da. Her begge to satt I gang med en gang. Altså, nå det kun det å slå denne gruppa som helst. Det ikke noe annet. Men her det altså teamwork. Her teamwork, ja. Det dere vant til. Ja. Oi, oi! Da det bare å starte på nytt. Bra å tenke på miljøet, det vi tenker på? Ja, men det jo kjempebra. Nesten tomt på papiret. Og her fra Studentbergen, hvordan taktikken her? Nei, taktikken her, det bare å gjøre det så effektivt som mulig, og så hvis jeg var riktig eller nei, det var det ikke, Flora. Ja. Det ser ganske bra ut, ja. Taktikken her bare å gjøre så enkelt og effektivt som mulig. Jeg fokuserer ikke noe på estetikken her. Men til nå så ser det ganske lovende ut. Ja, det kommer seg greit. Altså, alle vet jo det at det jo ikke innpakningen som betyr noe, det tanken som teller. Det det som viktig. Det det jeg har vokst opp med I hvert fall. Men jeg synes dere har kommet et godt stykke på vei. Takk, takk. Og dere kjører da full estetikk med bånd og greier. Ja, det alltid en sånn dobbelt på skolen. Ja. Ja, altså pakker dere mye gaver selv hjemme? Ja, det stort sett vi tar mesteparten av gavene hjemme. Ja. Min kone kjøper kanskje en gave til meg på julaften. Ja, det høres sånn. Ja, dere jo vant med utstillinger, så. Se alle. Altså, jeg kjøpte bare gavekort til jul, så det har aldri vært borte dette før. Det jo veldig greit å pakke inn det, da. Ja, her fiker du unna med julepapir og saker. Altså, disse her jobber jo med kjøpesenter og sånn hele året. Jobber med jul hele året, så de burde jo klare det bedre enn det de gjør. Men det... Jeg får legge på litt mer julepapir her. Det ser ut som de fleste går tom snart. Ja. Få ta dette sånn at det ligger og rasker. Altså her, ja. Konsekvent. Det jo vakkert med bånd, da. Har ikke dere tenkt å kjøre på med bånd? Etterpå, ja. Da det altså 1 minutt igjen, så kanskje dere skal vurdere de båndene. Ja, det går jo fort I høy og hasten her. Det er noe som blir litt krøllete, men... Ja,
Det er nok andre siden, den som ikke glinser. Ja, det har ikke jeg tippet av. Ja, se her, ja. Jeg tror vi må rive av den der, sånn. Der, og så. Ok, da det 3, 2, 1, og legg ned. Nei. Nei, jeg legger ned. Ja, det ingen som ser at det stoler. Veldig bra. Ja, se her, dere kommer jo... Nei, det jo så å si mulig. Men det jo egentlig en ganske sikker vinner her, da. Ja, vi mangler bånd på denne, men dere fikk jo pakket inn, så å si, nesten hele stolen. Hva synes du om egen innsats, da? Nei, det var tatt i betraktning at det raknet litt i starten der. Ja. Så tenker jeg vi tok oss godt inn. Ja, da. Vi begynte litt rolig, men så økte vi på etter hvert. Vi hadde litt å gi på innspurten, så føler vi begynte litt sakte, men så kom vi som et godt stort. Skjønte vi hvordan det gikk. Det jo typisk julenisser, det, vil jeg nesten si. Og dere til taktikk da, gutter? Vi har prøvd å legge sjel inn i dette. Ja. Det riktig nok sjelen til en treåring som har prøvd å pakke det inn, men det sjel i det. Det sjel i det. Og dere ble jo ikke helt ferdig med... Med stolen heller. Det spørs jo veldig hvordan man ser på dette. Jeg må bare trekke en konklusjon. Jeg trodde altså avgjørelsen skulle bli enklere enn den var. Men jeg må jo også da gi den til julenissene. Siden dere virkelig har lagt sjel i å pakke rundt med snøring og kruseduller og en liten sløyfe. Og... Selv om det var et hederlig forsøk å teipe en spirevipp der. Men det jo tross alt så bare jul er jo barnas tid så. Ja. Men skal ikke. Altså jula jo handler jo om ikke glemme de eldre. Ja. Nei, men ok. Da julenissene fra Bergen sentrum vinnere. Gratulerer. Tusen takk. Jo. Takk for innsatsen. Ja. Du får vel shake hands og sånt nå i julestria. Ja. Konkurranse nummer 2 rett rundt i hjørnet. Men aller først skal vi da altså over til Bergen Studenthøves Trump igjen. Nå skal han lære oss å tilberede, jeg må vel kanskje få lov til å si dette som østlending, men alle østlendingers favorittjulmat, nemlig ribbe. The greatest thing about Christmas is the food. So now I'm determined to make a traditional Norwegian Christmas dish that they probably stole from the Americans. Ribs. Let's go. This is not ribs. These are fake ribs. Everybody knows that ribs have barbecue sauce. So these are fake ribs. Where is the barbecue sauce? I don't know. Probably with Obama's birth certificate. It doesn't exist. There's the barbecue sauce. I know how to make potatoes. I don't need to read the box. Potatoes are always cooked. That, we'll put one in the pan just to be safe. All right, now we just have to sit and wait for these to cook. Da-da-da-da, da-da-da-da-da, da-da. Very nice pussy, very nice pussy, very good. Oh, hi there. We have now prepared this beautiful Christmas dish, so let's dig in. John, get over here. Get over here, John. John, come, come. Taste this. Does this taste presidential to you?
This is a matter of national security. The Christmas dinner has been compromised. It's probably Rocket Man. This is not good. Not good at all. Plan B. Looks great. Looks really, really good. Looks fantastic. Mother! Nå vi klar for en ny lek, hvor gjestene skal konkurrere om å lage den mest kreative julegenseren. Og de har bare 4 minutter på seg. Det noen spørsmål? Nei. Men da kan jeg vel egentlig bare si klar, ferdig, gå! Skal vi se. Starter de med å ta genseren på seg, begge to, ser jeg. Hva har dere nå med klokker? Klan. Kan du klan? Ja. Ok. Her bare fyrer dere på med liv og et tre. Juletreslips. Å, jul. Kjempe. Ja. Det høres ut som en god idé. Hva strategien videre, ikke? Altså, blingatt som mulig, og så det skal være mest mulig bling, rett og slett. Så, ja. Og glitter og sånn, ja. Her da, strategi. Her er det, begynner vi med bolettene. Sløyfer på skuldra. Ser du ut hår? Thomas er sjefen her, så det blir spennende å se hva som skjer. Ja, limer på litt greier på en snømann, ser ut så. Det går, vi er veldig optimistisk. Ja. Det må dere jo være hvis dere vil vinne, tenker jeg. Dere optimistiske her også? Selvfølgelig. Erlend går på Fakultet for kunst, musikk og design. Denne seieren er vår. Ja, så han vet hva han holder på med. Han burde det. Ja, da har vi høye forhåpninger her. Nå må du presisere. Ja. Og Bergen sentrum, de har fått snømann på plass, ser jeg. Sier de i hvert fall i Bergen sentrum. Her er litt pipe, rensevær og bling-blingen kommer på plass. Så, altså her på denne siden så er det litt rustikt, men så på den andre siden så er det litt bling-bling. Ja, ja. Stilig. Det blir. Husk at dere må ha en baktanke på disse genserne dere så. Så gleder meg til å høre det. Kommer glittere frem på Bergen sentrum også? Ja, det er målkora. Du mistet juletreet nå. Hvordan føler du deg? Altså, jeg føler meg litt naken. Jeg er politiker, ikke modell. Sånn, bare ikke på Bergen, så kan du ikke legge deg på gulvet, va? Nei. Du må jo se meg. Ja, vi må nesten få slå til scenen. Her kliner du på Merlin, og... Ja, her blir det en liten nattlust som skal stå inn der. Der er det. Ja, en liten nattlust. Veldig stilig. Oi! Der har dere julet, jeg har sett på kasso. Juletre og snømann. Snømann og juletre. Har de begge? Nei, her. Har bare et øye. Det er litt grisete på hendene, ser jeg. Det tåler vi. Det tåler vi alle. Dere? Er det grisete? Ja, det... Nei, det er litt gris oppe. Nei, da er tid å visst øve. Nei, dere har 1 minutt, og ja, 1 minutt, fyrløs. Nå må dere slutte dere i hvert fall. Ja, den er enkel å få på. Det kom veien av helt til det først. Det er så enkelt å lage disse genser. Farge nå. Hvor mye? Enda litt igjen. Pittelitt. Skal vi se.
tom for lim. Tom for lim, er vi det? Nei. Men jeg tror det bare en lim til hver, så det... Oi, det styrer de på med rim. Nei. Da er tiden over. Da må alle sette ned det de har i hendene, og håpe at det sitter på det som de er festet. Så, studentparlamentet, har dere lyst til å fortelle litt om genseren deres? Vi har satset på en barokk stil, for det i barokken så tok man inn treene i husene, og vi har tatt på et tre som et slips. Så jeg vil si at det er veldig barokk stil på dette her, kanskje litt bohem. Stilig. Litt bohem. Jeg vil si at vi har satset på litt sånn, også litt rokokko, for at det er litt sånn asymmetrisk på en måte. Og det, ja. Det er veldig venstrelent på dette her, som symboliserer vår politiske tilhørighet. Ja. Og Bergen sentrum, har dere noen tanker med genseren? Vi kjørte klar sånn art deco-stil, tenkte vi, med en gang vi så genseren. Så... Tenkte vi skulle gjøre det litt enkelt? Ja. Ja. Ikke alt for mye. Nei. Ikke alt for mye. Minimalisme. Ja. Så litt sånn variasjon i fargene, men med en helt klar tematikk. Jeg regner med at vi slipper inn hvor som helst på byen i løpet av desember med dette antrekket her, tenker jeg. Ja, og hvis vi får med oss denne grensen, så har vi en god kollega som skal jobbe der på julemarkedet i hele desember. Som, ja. Så her har vi uniformen til han klar, så han kan stå i kilderhusene med. Så det sparte vi de pengene. Det ser jo ut som dere har vært på tidenes julebord. Det er jo dagen derpå. Det er jo virkelig imponerende. Litt sånn... ja. Nei, men da må jeg tenke litt. Jeg tror faktisk at de synes begge to var kjempekreative, og jeg likte begrunnelsen til begge to veldig, veldig godt. Men jeg tror faktisk, litt på grunn av at ikke bare kom de med en forklaring til genseren selv, men så hjelp til og med motstanderen med begrunnelsen til genseren, så tror jeg lar Bergen sentrum vinne denne også. Gratulerer! Det går bra. Tusen takk. Ja. Ja, men da er jo nesten showet nesten ferdig, men ikke gå enda, for vi har enda en siste sang av bandet. Med han, da skal de nemlig framføre sangen White Christmas. Tusen takk til alle gjestene våre, og takk til alle som har sett på der hjemme. Ja, en liten handshake her også. Vinneren av Rebus-konkurransen får vite dette i en liten DM eller i inboxen på Instagram. Vi vil gjerne dele ut en julerose til alle deltakerne av denne konkurransen. Tusen takk. Ja. Dere skal få senere, dere på scenen der. Men vi altså har en siste melding fra oss to programledere her i dag. Mm-hmm. Og vi ønsker dere alle en riktig... God. Oi, nei! En riktig god jul. En gang til. Ja. En riktig god jul. Thank you.